Ja, er vi på luften nu da? Yes. Yes, vi er. Ja, vi får prøve. Vi får høyt dette ut. Det blir alt for høyt. Prøver da. Yes, det er en amatørvideo. Om der skutten løtte hovedtutten sin og tydefatten dette budevitten sin. Nei, vi får tilegne denne her til vår svenske tjukke kollega i Sverige, som dessverre ikke var mer enn 50. Ok, vi kjører. Hylles til vår avdøde gamle tykke venn. Hei, håp. Din gamle sopp.